Blir du fornøyd, Douglas? Er du litt skeptisk? Men det ser nesten ut som du har lyst til å kjøre litt sjøl. Er du litt glad i traktor? Mye glad i traktor. Ja. Hva tenker dere her? Dere er glad i traktor dere òg, eller? Det er gøy, det. Ja. Det ser bra nå. Svensken virker veldig interessert i bunnen her. Han er eksperten. Ja, men du begynner å bli fornøyd nå, eller? Ja. Ja, men det er bra. Her bygger gutta. Det er ikke noe kjære mor. Her må du bare bygge det sjøl og nesten harve banen sjøl. Så får vi se. Nå skal vi snart se på den store klassen. Så får vi se hvordan det her går. Det er workout. Får vi se en biceps push, eller? Oi, oi, oi. Are you ready? Yeah. Is it nice to see the guys working here? Yeah, taking their time. You think they're doing a great job? Yes. Yeah. Skal du naile det, eller? Skal du vinne? Ja. Lykke til, da. Skal vi vinne i dag, eller, Ingrid? Ja.